Som et resultat av den massive ikke-vestlige innvandringen til Norge og Europa, så blir vi stadig oftere utfordret på og minnet om at vi står overfor vår tids viktigste verdikamp. En verdikamp mellom humane, liberale verdier på den ene siden og totalitære verdier på den andre siden. I denne kampen må de av oss som har kjent på kroppen hva diktatur, tvang, sensur og religiøs fanatisme fører til, delta i forsetet og ikke overlate scenen til de som representerer alt det vi rømte fra. Når jeg og min familie måtte rømme fra et av verdens verste tyranner og terrorregime i Iran, så var det ikke tilfeldig at vi valgte Norge og Vesten. For vestlige og norske samfunn bygger på en del grunnleggende verdier som demokrati, likestilling, frihet for enkeltmenneske og ikke minst ytringsfrihet. Derfor er det så godt å bo i Norge og Vesten, og derfor har mange av oss søkt tilflukt akkurat her. Og dersom vi ønsker å beholde vår frihet og verne om disse verdiene, så må vi også være villige til å kjempe for dem. For disse verdiene er under stadig angrep fra totalitære grupperinger og enkeltindivider. Det har vi fått demonstrert en rekke ganger den senere tid, med moralpoliti på Grønland, demonstrasjon mot ytringsfrihet, advarsler om terror på norsk jord toppet med drapstrusler mot journalister. Før det var det drapsforsøket mot Jyllandsposten, Kurt Westergaard og truslene mot den svenske karikaturtegneren Lars Vilks. I Norge har vi også hatt flere eksempler som viser at vi har store utfordringer, som uttalelsene til sharia-studenten Mujahedin Mohammed om at homofile fortjener å bli steinet til døde for sin legning, samt uforbeholden hylles av Bin Laden og andre grusomme islamister på Facebook. Tidligere uttalelser fra Krekar og imam Zulkarnain Zakander om sharia-lover, slaveri, terror og andre ting viser at vi har også store utfordringer i vårt eget land. Dette er ikke bare enkeltsaker og enkelthendelser. Summen av denne utviklingen og alle disse hendelsene viser at vi står overfor en verdikamp som er langt viktigere og farligere for hele vår eksistens enn det politisk korrekte kommentatorer, journalister og politikere kan fatte og begripe. Og på mange måter så føles det ekstra vondt for oss som har flyktet fra tvang og diktatur. For når vi opplever på område etter område at mye av det vi rømte fra også har forfulgt oss i vårt nye hjemland, så må vi sette foten ned og si nok er nok. I kampen for de grunnleggende verdiene vårt samfunn er bygd på, har regjeringen og samtlige politiske partier med unntak av Fremskrittspartiet sviktet. Det beviste Jonas Gahr Støre til de grader under den forrige karikaturstriden, der han gikk ut og beklaget vår frihet i arabiske medier. Vi må vise klart og tydelig at vi ikke har noen grunn til å skamme oss, og ei heller noe å beklage. Snarere tvert imot, vi er stolte av friheten vår, vi er stolte av de prinsippene og verdiene vårt samfunn er bygget på. De som kjemper mot Fremskrittspartiet og vår krav om å slå hardt ned på totalitære, grusomme ideologier og grupperinger, er de som har hindret denne kampen. Og det er de samme som hele tiden har snakket varmt om det multikulturelle eksperiment som har slått totalt feil. Et eksperiment som allerede har redusert våre friheter og ting vi tok for gitt tidligere. Derfor mener jeg både regjeringen og samtlige andre politikere i dette landet har mye å lære av fjellvettreglene. Vend i tide, det er ingen skam å snu.